Hei alle sammen, hilsen fra Riga I Latvia. I dag det 3. desember, og dette den tredje videoen I min adventskalender. Det uttrykk jeg vil lære dere I dag, det å være ute en vinternatt eller en vinterdag. Når vi sier at noen har vært ute en vinternatt eller en vinterdag, så betyr det at den personen har mange erfaringer I livet og har vært gjennom en del tøffe ting. Så har du vært ute en vinternatt eller en vinterdag før? Det har jeg, for sånn livet. Jeg ønsker deg en fortsatt fin 3. desember her fra Riga I Latvia. Ha det godt!